Hallo folkens, Lillemann her. Dette er en litt kort, annerledes video. Jeg lovte jo at vi skulle lage en kort video når vi hadde sett Avengers Infinity War. Og nå har vi gjort det, så nå skal jeg si hva jeg synes om filmen. Kjør intro! Ok folkens, meg og Henny, vi gikk og så Avengers Infinity War for forholdsvis siden. Og trikken kan ikke se filmen på en stund, for han må jo se resten av Marvel-universet først. Men jeg vil altså bare komme innom her og gi noen kjappe, spoilerfrie tanker om filmen. Først av alt, wow, dette er en god film. Denne filmen var kjempegøy. Dette her er basically resultatet av alle Marvel-filmene. Altså helt til fra Iron Man 1, og spesielt fra Avengers, hadde bare bygget opp til dette her. Med skurken Thanos, og med alle gruppene som møtes. Så det var rett og slett bare helt rått. Filmen ser helt fantastisk ut. Musikken er dritkul, han bruker Avengers-themen fra Avengers 1 masse. Alle karakterene er med og er seg selv. Du har jo da med alle som Black Widow, Iron Man og gjengen fra Avengers. Du har Guardians of the Galaxy. Du har Spider-Man. Du har Doctor Strange, du har mange, de aller aller fleste, det er noen som mangler, men de blir fortalt hvorfor mangler. Men dette er rett og slett bare, hvis du er fan av Marvel-filmene, så er dette filmen for deg. Og historien er kjempeinteressant, karakteren er supre. Så jeg vil bare anbefale, hvis du har sett alle andre Marvel-filmene, så må du gå og se den her. Og se den på kino, det er en dritkul opplevelse. Det jeg også skal si er at hvis du ikke har sett de andre Marvel-filmene, ikke se denne, for da blir du bare forvirret. Dette er, altså, som en selvstendig film, så er gjerne ikke, den er ikke like bra som de andre filmene. Ikke at den er dårlig, men igjen, som med Avengers 1, hvis noen av Lillemann-trikken har sett, så blir ikke du introdusert til så mange karakterene, fordi at du har jo møtt disse i 18-19 andre filmer. Så dette er rett og slett, dette er for de som har sett alle Marvel-filmene, og som virkelig bryr seg om dette universet. Så jeg anbefaler virkelig at dere som har sett alle de andre, går ut og ser den. Men igjen, hvis du følger med oss med Lillemann-trikken har sett, hvis du ikke har sett resten av Marvel-universet, så venter du til du har sett resten. For hvis ikke, så er det bare, så ødelegger denne filmen nesten bare litt, for da er ikke det noe gøy. Så, det var det for denne korte, lille mini-Lillemann-trikken har sett, eller Lillemann har sett. Husk å like, del og abonner, så snakker vi snart. Ha det bra!